Nei, men det er vitenskapelig bevist, og det å gå og snakke, det å gå ha et møte, det å gå og løse et problem, er man mer løsningsorientert når man går, kontra når man sitter. For du har muligheten til å slippe å se på hverandre, du har muligheten til å bevege deg. Når du diskuterer, så vil du gjerne på en måte bevege og komme deg bort fra noe, eller prøve å få til noe. Når du sitter stille, så sitter du stille, da må du på en måte prate deg vekk, eller gå i forsvar. Ah. Det siste, det å gå er jo en veldig fin måte å løse verdensproblem på, da. Ja, for det er en del... jeg har gjort en del møter gående. Mm. For det er noen kunder som har insistert på det. La oss prate og gå. Mm-hmm. Det blir en annen dynamikk av det, altså. Ja, jeg husker ikke hvor jeg leste det, men jeg leste, for det man går og prater selv er veldig fint. Mm. Altså, kona mi, vi går jo mye turer, og da prater man jo naturligvis. Ikke helt tiden, men man prater jo. Ja, ja. Men det er noe annet. Fordi hvis du først, du merker hvis du går ut og går, og du har et problem, hvis du liksom, nei, dette med å løse opp det, da har man tendens å stoppe. Ja, men hør nå her. Ah. Ikke sant? Men hvis du går, så blir det en annen flyt i det. Det viser seg at det er, du er mer løsningsorientert. Da. Mm. Jeg bare leser det, så blir det interessant. Ja, det er interessant. Det er mange ledere som også har fortalt meg at de løser problemer når de er på løpetur. Ja. Fatteren sa det hele tiden. Når han det kokte i huet på han, så ja. Sa han at han tok seg en løpetur, og det rensa huet, og han kom ofte fram til gode løsninger. Da. Mm. Altså, jeg hørte det lignende når du er på fjellet, eller på havet, at hvis du har et problem, så får du et helt annet, du får et annet perspektiv på det, enn om du bare sitter hjemme og grubler på det. Ja, for det er sikkert noe med den bevegelsen da, som har noe å si. Det er ofte mange som, i hvert fall, jeg vet utlandet, han venner meg som bodde i USA, han hadde alltid møtene på golfbanen, for det er bevegelse. Ja. De gjør noe. Mm. Det gjør noe annet som ikke at det ene som driver med er det superviktig, du har noe annet, det er ikke noe, det som egentlig er veldig viktig blir liksom sekundært, men så er det hovedmålet, det er liksom det primære også. For det er få som har tatt den veldig seriøst, altså det er de fleste møter er på møterom, ja. Men kanskje man skulle ha prøvd å ha flere møter i bevegelse. Men det er jo noen som gjør det på sånn type kickoffer og strategisamlinger og sånn, så går de på fjellet og så prater de jobb underveis. Og så, ja. Og så, det var et konsulentselskap som jeg hjalp for en tid tilbake, og de hadde en sånn greie hvor de tok alle lederne opp på fjellet, og da hadde de oppgaver mens de gikk mot en fjelltopp, at de skulle løse det og det problemet. Ja. Det var litt sånn artig. Og de mente at det hadde voldsom effekt. Da. Det var noe som... Men... Jeg kunne egentlig, altså det jeg først har lyst til å snakke litt om er jo ditt yrke. Du er jo skuespiller. Og jeg har brukt skuespilleryrket veldig mye som et eksempel på at det er mulig å ta kontroll på følelsene. Fordi vi mennesker, vi er jo i veldig stor grad styrt, altså for det første er det godfølelse vi har lyst til å ha mest av i livet. Altså uansett, hvis du spør et menneske mange nok ganger hvorfor de gjør det de gjør, så er det fordi at de ønsker å få en god følelse. Altså, hvorfor spiser vi? Jo, det er fordi de ønsker å få følelsen av mett. Hvorfor jobber du? Jo, det er god samvittighet, det er utviklende, det gir meg en følelse av å være noe. Altså, alt vi gjør handler egentlig om følelser når alt kommer til alt, tenker jeg. Hvorfor kjøpte du deg den bilen? Hvorfor gjorde du det du gjorde? Altså, det handler om følelser i veldig stor grad. Og når jeg jobber med folk som ønsker å prestere bedre, så handler det ofte om å skape riktig følelse før du gjør det. Ta en toppidrettsutøver, for eksempel. Hvis du skal hoppe i Holmenkollen, så mener jeg at det er viktig å ha riktig tilstand før du hopper. Mm. At du ikke er for nervøs eller for aggressiv, eller at du finner din optimale tilstand da, før du skal gjøre det. Og jeg har faktisk brukt deg som et eksempel i mange sammenheng, fordi at du fortalte meg en gang at forskjellen på en god og dårlig skuespiller, det er om du føler det du skal føle. Så akkurat som hvis du spiller en rolle, så vil du ha riktig følelse. Altså hvis du skal være lei deg da, så må den følelsen være genuin. Den må være ekte. Og det fascinerer meg supermye, for hvis du som skuespiller kan skape en genuin følelse på et sett, så forteller du egentlig at vi alle kan egentlig skape hvilken som helst følelse, når som helst, hvor som helst. Ja. Så når du spiller
ta en, hva en rolle? Nå du en av hennes søstre, det søstrene? Ja, sånn en gammel dame, ja. Gammel dame. Mm. Så når du spiller henne, så føler du deg som gammel dame, gjør du ikke? Ja, altså, det er interessant det du sier, men man føler seg, ikke? Fordi, jeg husker første gang jeg ble liksom konfrontert med det, det var på Nasjonalteatret, og så begynte man noen prøver, og prosessen er for litt annen når du er på teaterkonto, når det er filmer, enten det er tv-serie eller film. Men i hvert fall, når du da prøver mye mer aktivt, det ligger ordet prøve, når du er på en teaterstykke, så prøver man. Det er 2 måneders prøvetid, da skal du vise deg liksom premieren. Mm. Så prøver du. Og da kjente jeg alltid at, jeg husker det var en som sa til meg, han tynte meg litt. For jeg sa, men jeg føler ikke, jeg føler ikke. Du er så opptatt av å føle, du, Jon. Så ble jeg sånn, ja, det er jeg. Jeg må føle at det er riktig. Og hvis ikke jeg føler at det er riktig, så har jeg bare lyst til å gå og gjemme meg. Da har jeg ikke lyst til å være der. Og finne den genuine følelsen for det du skal. Det er ikke sånn at det er nødvendig hvis du skal få sette det på spissen. Da. Hvis du skal spille en person som dreper mennesker. Så jeg vet ikke hva den følelsen vil si å drepe noen kommer an på hva det er som ligger bak, men bare for å sette på spissen da for å forenkle det. Men da er det jo å finne denne om det går på sjalusi eller mindreverdighetskompleks, å finne denne følelsen som gjør at som skaper en frustrasjon eller hat eller sinne, eller at du føler deg tom, og finne den rette følelsen, er da kjempeviktig for å kunne ta neste steg. Og hvis man er i en prøvesituasjon, filmer det, for når man ikke har den rette følelsen, så føler man seg så, da føler jeg at jeg ikke har fått, det er bare tomt, det er ingenting. Jeg kan ikke gå etter noe, for jeg må gå etter en følelse. Og alltid for meg er å finne den følelsen, og det begynner med, som du sier da, hvis du skal føle du skal stå på en hoppkant, du skal hoppe, at det føles bra når jeg skal på jobb den dagen, det føles bra når jeg kommer inn i det rommet, det skal føles bra med de kostymene, det skal føles bra den scenen jeg skal gjøre, at den analysen er vi enige om, det skal føles bra å få lov til å gjøre noe helt annet enn at vi har bestemt oss for. Den rette følelsen, den er ganske kompleks, men den er jo helt klart, den er helt den livsnødvendig. Ja, for jeg tenker at hvis du skal spille en scene, enten på teater eller på filmsettet, hvis du skal spille Leida, for eksempel, ja. Er det slik da, at hvis jeg hadde stoppet deg midt i den scenen, og spurt, Jon, er du egentlig oppriktig lei deg nå? Hvis du virkelig får det til, er du det da? Ja, da er man det. Da er du ordentlig lei deg. Da hadde jeg blitt sur hvis du stoppet meg midt i det, for nå var jeg lei meg. Nå var du lei deg. Og da var du lei deg på ekte. Da var jeg oppriktig lei meg på ekte. En ektefølt følelse. For at, ja. Det er det her jeg synes er interessant, for da har du egentlig klart å skape en følelse, ja, på et sett hvor det egentlig ikke er noe som tilsier at du skulle være lei deg. Nei, det burde ikke være lei deg i det hele tatt. Og da blir det sånn at i mentaltreningens verden så er du på en måte et bevis på at vi kan egentlig skape følelser uavhengig av omgivelsene i veldig stor grad. Og det der synes jeg er veldig interessant, for det er mange sammenhenger at jeg har vært, det første jeg kom på er at jeg var på en øvelse i militæret, og så synes jeg det var nitrist, og jeg hadde en veldig negativ følelse. Jeg hadde til og med, det var så negativt at jeg vurderte å slutte i forsvaret. Da hadde jeg vært i forsvaret i 4 år. Og da legger jeg merke til en kamerat av meg som er veldig blid. Og han er fysisk, så var vi omtrent like, og vi hadde vært igjennom akkurat det samme de dagene, og han var like kald, og han var like fysen, og han var like sliten, og han var like sulten, altså han måtte ha egentlig det samme, altså han hadde det samme utgangspunkt. Mm. Men likevel så at han stod og gliste. Mm. Og det var veldig, for meg veldig fascinerende, at når vi er i samme situasjon, så kan vi takle det så forskjellig. Men da skjønte jeg jo at hva han valgte å fokusere på, hva han valgte å tenke som var så avgjørende for hvordan han hadde det. Men når jeg coacher, så blir jeg veldig sånn,
ja, nå er livet, nå er det litt trist her, eller nå er det litt kjipt her, eller nå dette er vanskelig, dette er krevende, og så ser du hvor forskjellig folk takler det. Og da har jeg så utrolig lyst til å lære av deg, hvordan klarer du å skape den følelsen du har lyst til å skape, uavhengig av omgivelsene? Ja. Så skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner hva jeg mener. Men det som er et utfordrende, Erik, det er jo to ting. Det å på en måte sette inn på spissen, det å enten gråte eller le på kommando, det er liksom, man vil helst slippe å komme i en sånn situasjon der du skal gråte eller måtte le på kommando. For det å le ektefølt, det er vanskelig å komme til følelsen av en gråt selvfølgelig, for meg i hvert fall, kontra en latter. Men det å finne den følelsen at du skal først le på film eller teater, i stedet for, så må du liksom, hva er det jeg ler av? Da må jeg finne noe hos den motparten min, et eller annet. Kanskje ikke har noe med rollen å gjøre, men at kanskje jeg synes at han ser rar ut, eller noe komisk ved den personen. Jeg må dyrke det for å finne følelsen av at jeg blir lystbetont å le. Eller at jeg kan irritere meg, eller at jeg kan hate noe med deg hvis jeg skal hate deg. Kan jeg finne noe hos deg, et eller annet mønster hos deg, både privat kanskje, som jeg lurer, som jeg kan irritere meg og bruke, dyrke, kjenne på den følelsen. Men det er ikke alt du får den følelsen. Så det er jo lov til å fake. Det skal jo ikke synes at du faker. Men når du faker, vil du da på en måte nærme deg? Ja, da vil man, da hvertfall etterstreber man den følelsen, ja. Og det er ikke alt du kommer dit. Men det er jo lov til å fake, men ideelt sett så har man, jeg i hvert fall har så lyst til å med hånd på hjertet, sier at ja, men det føler jeg. Nå føler jeg det, liksom. Det føles riktig. Men hvis du skal bli lei deg, da, som er vanskelig, og så står du og venter sammen med lydmann og regissør, og det er snart du som skal inn foran kamera, og så vet du at du skal spille, at nå får du en kjip telefon, og at det har skjedd noe trist. Hvordan forbereder du deg da? Hvordan blir du lei deg? For jeg tenker, det er jo kjempekult hvis vi kan lære oss å få den følelsen vi ønsker å ha. Hvem ønsker ikke å være glad, for eksempel, da? Hvordan forbereder du deg for å bli lei deg? Altså, for det første så prøver jeg, her reagerer man. Så leser jeg bare manus uten å, jeg bare helt åpent, jeg bare leser det. Så får du beskjed at sånn ut, sånn og sånn, og du skal med faren din her, og han har nå, og han sier til deg, og han har fått kreft, han skal dø, og så går han, sitter vi der og drikker og spiser litt, og så skal jeg servere han, og så søler jeg et uheld på skjorta mi. Men min reaksjon et sted skal være at du skal se at jeg blir helt klart preget av at han har fått det. For sett på spiden, helt sin gråte. Hvor føler jeg at jeg blir lei meg når jeg leste dette. Det typiske er å si, han far sier, jeg har fått kreft. Eller tar jeg og forsinker den. Hvor kjenner jeg, når jeg leser det, hvor er det jeg kjenner at, oi, der blir jeg lei meg. Også for å holde på spenningen. Ikke sant? Når han får beskjed om kreft, så vil alle se på meg, hva er din reaksjon nå? Men jeg sølte på skjorta mi, der kan jeg begynne å gråte. Ja. Da kan du holde igjen. Men dette er jo igjen noe annet enn du skal skaffe deg følelsen for noe annet, men det å få kontroll over følelsen og vite når du skal blottlegge deg på en måte, det kan jo gjøre karakteren spennende, mer interessant. Og det kommer igjen på hvordan type karakter du skal spille hvis det er en som aldri vil gråte. Så er det typisk, da blir du ikke gråten for den beskjeden, men du gråter over spilt melk, da. Du gråter av noe helt irrasjonelt. Der kan du ledningsstøte. Så skjønner folk, å fader, han ble såret for det. Men så kan han si, ja, det var ikke det, jeg ble litt irritert fordi jeg ble skjorta eller et eller annet. Du vil ikke vise det. Så ja. Men hvis du skulle blitt lei deg nå, hva hadde du gjort da? Nei, nå har jeg ingenting å henge det på. Så da måtte jeg ha tenkt på noe privat, som jeg kunne bli lei meg for. Ja. Late som om noe trist har skjedd, eller ja. At du tenker tilbake på noe som... Ja, da kan du igjen tenke tilbake på noe som har skjedd, hvis noen har opplevd noe som gjør at de kan være trykket på en knapp, at ok, det er noen som har.
og det noen som ikke har det. Og da kan du tenke deg en gitt scenario da, at du mister noen eller noen som skjer eller et eller annet. Mm. For det, når jeg, ja. Mm. Ja, men ofte når man spiller, så er man så heldig å ha en motspiller. Ja. Ikke sant? Du sitter jo ikke mot en blank vegg. Du har en motspiller, du kan jo klare, de to har den scenen, man hjelper jo hverandre. Man vet jo hva man skal, hvor man skal. Jeg vet at nå skal du på en måte på et punkt bryte sammen, og jeg vet at det er vanskelig for deg. Hvordan kan jeg hjelpe deg uten at jeg skal hjelpe deg, men hvordan kan jeg gjøre det enklest for deg å komme dit? Ja, og det kjennetegner kanskje også gode skuespillere, at de gjør den andre god. Nettopp, ikke sant? Man hjelper hverandre, og da er det igjen hvis jeg skulle fått deg til å gråte, og jeg hadde sagt deg, jeg synes du er stygg. Føler du noe? Nei, jeg føler ikke noe. Ok, vi tar det en gang til. Jeg synes du er stygg. Nei, jeg føler ikke noe. Jeg synes du er stygg! Jeg kan kaste, jeg kan skrike. Det hadde kanskje hjulpet deg å sette i gang noen følelser som minner om noe annet. Så kanskje det er ditt vi må for at du skal bryte sammen. Ha, kan du gjøre sånn? At du liksom... Ja, det er jo det man gjør. Man filmer deg på teater, så prøver man jo forskjellig. Ja. Hva er det? Og så er det igjen, er det riktig at karakteren min skriker? Det er en karakter som aldri hever stemmen. Mm. Og hvis en karakter som aldri hever stemmen og aldri er aggressiv, men plutselig blir aggressiv, så er det en kjempeeffekt. Ja. Men i Exit, når man spiller Exit for eksempel, man spiller en utagerende fyr som er høyt og lavt og plutselig smeller i dørene og skriker og hyler og slår folk, så er ikke det noe. Ja, det gjør han jo. Men der du trodde han skulle slå, eller trodde reagerer, ikke reagerer, men reagerer litt senere, det har en effekt. Liker du den exit-rollen din? Ja, jeg synes det er gøy. Ja. Det er interessant å... Altså, dette er jo... Ja, jeg synes det er interessant å... For det er jo så utrert. Det er så utrert, det er jo omstendighetene er så ekstreme på en måte. Det er jo gøy. Men er det sånn at blir du overrasket? Jeg skjønner at det mye er basert på sanne historier. Altså blir du litt sånn, hvordan reagerer du på å høre om dette her, og leve deg inn i dette her? Nei, altså jeg synes det blir ikke noe sånn sjokkende. Altså, jeg synes, du har jo lest om det, du vet jo at det eksisterer. Du blir ikke overrasket på en måte? Nei, jeg blir ikke noe sånn, herregud, gjør de det? Mm. Jeg blir jo mer sånn, herregud, jeg gjør det her. Det er jo, men dette her er jo en type morbid, det er jo en svart serie, det er en svart komedie, det er rått, det er gøy, det er ille, det er sårt, det er alt liksom. Mm. Så det er, nei, jeg synes ikke det er noe. Men det er alltid interessant å forske i de følelsene, men det kommer igjen på hvordan karakterer du spiller, eller hvilken setting det er da. Men det er helt klart at du kan fremkalle følelser og jobbe med det. Ja, for jeg synes jo det er veldig interessant, fordi at vi ønsker jo å være, de fleste av oss har inntrykk av, ønsker å være harmoniske, mest mulig glade, mest mulig positive. Og så synes jo jeg det er så fascinerende at skuespillere klarer å på en måte ved teknikker da, fremprovosere eller skape disse følelsene, uavhengig av omgivelsene. Og det, jeg sier ikke at man skal på en måte... Er man leisa, så skal man ikke nødvendigvis gå ut av det. Det kan være godt og smart å være litt sånn i de vonde følelsene også, men det er på en måte litt sånn herlig å vite at man kan med noen enkle grep, kanskje i hvert fall innimellom få noen gode følelser, uten at det omgivelsene tilsier det. Mm. Ja, ja. Og da liksom, for det, en ting er vanlige mennesker en vanlig hverdag, men det blir for meg så tydelig når jeg jobber med toppidrettsutøvere, fordi at en toppidrettsutøver som skal prestere i et OL eller et VM, eller at det er en viktig finale, så er det jo veldig ofte at det kaller frykten, nervositeten, angsten, at det er noen negative følelser som tar en. Og da er det jo, da synes jeg som mentaltrener er veldig interessant, ja, men du kan bli rolig, du kan bli avslappet, du kan til og med bli leken, du kan bli mer optimistisk, positiv, du kan bli mer offensiv, du kan bli mer aggressiv hvis du vil, og vi kan lære av skuespillerne, for de klarer å skape disse følelsene på settet. Men poenget er at nervositet da, eller frykten for ikke få det til, disse toppidrettsutøverne som du jobber med som er igjen proffe på det å kunne få fram godfølelsen av, og selvfølgelig gjennom erfaring så vet de liksom, her er det typisk, her blir jeg alltid redd, her gruer jeg meg, her blir jeg engstelig, så vet de kanskje erfaringen at ja, men det var bare en tanke, virkeligheten er noe annet,
Men igjen så er det det gjentagende som kommer, ikke sant? Mm. Frykten for ditt eller frykten for datt. Mm. Som på en måte etter hvert kan jo bli en styrke når du vet at ja, men dette kan jeg kontrollere. Men likevel, følelsen er der. Og det er jo igjen, hvis jeg skal jobbe på steder jeg ikke har vært før, eller det er noen prestisjeting eller et eller annet, så blir jeg jo nervøs. Og hva er det egentlig mest nervøs for? Det er jo å glemme teksten. Mm-hmm. Og når jeg glemmer teksten, så da glemmer jeg teksten. Hvis jeg gruer meg til den svingen, så faller jeg den svingen. Ja. Så det blir jo liksom, hvordan skal man klare å... Og det er jo... Og jeg klarer jo ikke det som jeg skuespiller, så klarer jeg ikke å grue meg til det. Men jeg kan godt fremkalle en eller annen følelse, men det klarer jeg ikke å gjøre noe med. Nei, og jeg tror at dette er trenbart da. Mm. La oss si at det er noen som gruer seg alltid til å holde presentasjoner, eller taler, holde foredrag. Altså det verste vi vet er jo å stå foran mennesker, og det gjør jo du på mange måter hele tiden. Men jeg mener jo at det er trenbart, og da er jo du inne om veldig flere teknikker på hvordan på en måte ta kontroll på følelsene. Et element som jeg tror er, jeg vet ikke din erfaring på det, men hvordan jeg bruker kroppen min påvirker også følelsene mine. Mm. Så hvis jeg skal gå, jeg gruer meg alltid til å gå på scenen for å holde foredrag, og da prøver jeg å få kassa fram. Altså jeg presser kassa frem, så jeg prøver å gå støyt, og så prøver jeg å gå litt bredbeint, eller stå litt bredbeint, og så prøver jeg å puste dypere. Og med en gang jeg tar kontroll på kroppen, så merker jeg at følelsene endrer seg litt. Så jeg regner også med at hvis du skal være bli og glad, så smiler du selvfølgelig, og du prøver å være lett å lede kroppen. Hvis du skal bli lei deg, så vil ikke du sette deg smilende før du tar den triste telefonen. Du vil liksom... bevege deg trist, og det er også med på å forsterke følelsen, tenker jeg da. Så hvis du, og det med pusten for eksempel er jo, når man puster dypt, du ser veldig mange idrettsutøvere som skal prestere, så puster de gjerne dypt, det er fordi at du blir noen promille mer rolig med å puste dypt, og det er rett og slett fordi at hjernen assosierer det med å puste dypt med ro. Hvis du er i bastua, eller du er en rolig dag på havet i båten, eller du er på fjellet, så puster du mest sannsynlig med magen, ikke sant? Så du kan jo også påvirke følelsene dine. I stedet for at kroppen er en reaksjon på følelsene, så kan du ta kontroll på følelsene litt med hvordan du sitter, står, går, bærer deg. Det er også sånn interessant, synes jeg da. Men det hadde vi på teaterskolen, så hadde vi jo veldig mye alltid sånn med morgenmøte som var sånn solhilsen og typ den. Oh, ja. Ja, det hadde vi jo. Hva var solhilsen? Ja, det er solhilsen, det er sånn puste ned, bevege kroppen, få i gang sirkulasjonen, ikke noe høy puls. Armen over hodet. Armen over hodet, den klassiske solhilsen sånn. Puste ut og inn, ja, sånn. Jeg hatet det, jeg synes det var sånn yoga, forferdelig barbeint, friker, kom igjen, orker ikke, la oss begynne å jobbe. Mm. Men jeg skjønte at jeg hadde jo godt av det. Mm. Og det er jo å finne den roen, da. Og så hadde vi også en instruktør som jobbet der, som var, for alle er jo nervøse, uansett hele tiden man skal gjøre noe. Det er man jo. Altså alle er nervøse, selv om du liker å stå foran et publikum. Hvis det er noen som gjør det, så er de nervøse. Ja, men det er jo veldig greit å vite, tenker jeg. Du kjenner på nervøsitet. Ja, nervøsitet og excitement. Mm. Det er mer positivt ladet. Mm. Nervøsitet er så negativt, på en måte. For det er også en teknikk, egentlig, da, hvilket ord man setter på. Ja, jeg synes, derfor sa jeg et engelsk ord. Jeg er excited. Ja. Jeg liker det ordet bedre, for du hører at det er noe syre der, liksom, men det er også noe som skal opp og frem. Ja. Nervøs føler jeg bare, det bare dysser meg. Jeg bare går og legger deg, du er nervøs. Du har ikke brukt det nå. Det var noe frustrerende. Men bruker du disse teknikkene i en vanlig hverdag? Altså hvis du er litt nede og har lyst til å liksom komme deg opp, er du da bevisst på hvordan du kan løfte deg selv? Ja, det er jo. Så spiller du da litt sånn, kan du være skuespiller i hverdagen for å bli mer glad? Ja, jo, det kan man jo også, men ofte kan jeg bruke musikk, da. Setter jeg på glad musikk. Ja. Det var alt det fra Turboneger til jazz, eller hva det er for noe, liksom. Altså, det er alt mulig. Bare få, musikk er jo veldig effektivt. Ja. Bruker du musikk før du går på set noen gang? Noen ganger har jeg gjort det. Ja. Noe for å få den rette følelsen. For det vet jeg at en del både næringslivsfolk og politikere og idrettsfolk gjør før de skal i en prestasjons
inn og prestere, så bruker de gjerne musikk da, for å komme i riktig tilstand. Ja. Så det musikk påvirker oss følelsesmessig utrolig. Og musikk har jo voldsom effekt, for det gjerne at du har noe emosjonell hukommelse til musikk. Kanskje den låta der minner om det et eller annet. Mm. Eller uavhengig det, så er det musikk som gjør deg depressiv, eller glad, eller tankefull, eller, eller patos, eller, ikke sant? Men, ikke sant? Men det er klart, og den følelsen, den kan hjelpe deg veldig til å komme i den rette stemningen. Ja. Og stemningen påvirker jo adferden. Ikke sant? Så når Michael Phelps skulle svømme, så hadde han sine rutiner som skapte en viss trygghet selvfølgelig. Altså, når han gikk inn for å svømme, så hadde han sine faste rutiner. Han skulle kjenne på vannet sånn og sånn, han skulle bevege seg sånn og sånn. Når han sto på vei inn mot blokka, når han skulle, før de tar av seg de aller siste klærne, så hørte han på en låt. Så han hadde alltid på seg øreklokker, sånne svære sånne Bose-greier. Og da hørte han på en sang som heter I'm Me. Og den sangen minnet han på at jeg er bare meg. Og uavhengig av hva forventningene er der ute, så er jeg bare meg selv. Og det eneste jeg skal gjøre nå er å svømme så fort jeg kan. Så han skriver i boka si at den sangen, den musikken, forenklet på en måte hele prosessen, for at veldig mange synes det er overveldende med tusenvis av mennesker, og at det er OL, og at det endelig er finale og sånne ting. Men han prøvde å da komme inn i riktig tilstand, med at han gjorde det veldig enkelt da. At det er bare meg, jeg skal bare svømme. Ja. Det er fascinerende, for da var han så bevisst på hvordan skal han skape den følelsen for å prestere, akkurat som en skuespiller da. Og så er det igjen den følelsen, altså, liksom det å klare hvertfall sånne idrettspersoner som har, ikke sant, du er på verdensnivå, og det å klare å fokusere og gjøre det handler om, liksom. Ja. Drite de omstendighetene. Ja, drit at det er OL. Ja. Glem det. Og det der er jo lettere sagt enn gjort. Jeg glemmer ikke, det ble intervjuet en norsk svømmer i et OL, og hun sa at hun ble overveldet over støynivået inni hallen når hun skulle svømme. Ja. Og det satt henne så mye ut at hun svømte langt under pers. Da. Dette var hun helt åpen på intervju med NRK etterpå, at jeg ble helt satt ut av støynivået. Og i min verden da, så var hun kanskje litt dårlig forberedt på hva som ventet henne. Hadde hun gjort en grundig forarbeide med å visualisere, en ting er hva du kommer til å se, for du kan jo gå inn på nett og se hvordan hallen ser ut, du kan gå inn på tidligere OL og høre hva slags lydnivå det mest sannsynlig er i en sånn hall, og hvis hun hadde forberedt seg med visualisering på hva kommer jeg til å se, det er jo en ting, men i visualisering så putter jeg også inn hva kommer du til å høre, hva kommer du til å lukte, hva kommer du til å altså bruke alle sansene da. Hva er det som venter meg der ute? Og hva ønsker jeg å føle? Hva ønsker jeg å føle gitt dette inntrykket? Og det tenker jeg også skuespillere gjør, da, at du visualiserer jo helt sikkert hva du ønsker å få til før du spiller inn, eller? Ja. Ser du for deg? Ja, det er interessant, Erik, fordi det der, jeg tror nok dere idrettsutøvere, eller det er mye flinkere til det å bryte det opp, og brekke det ned, og analysere de tingene for å komme i en rett situasjon. Ja. Det har ikke jeg lært på teaterhøyskolen. Det å visualisere, for det å komme til noe, fordi de fleste er jo ganske nervøse. Mm. Alle er ganske nervøse. Og så blir du varm i trøya, og så er du på en annen måte etter det. Men du vil kjappest mulig bli varm i trøya, eller føle deg velkommen, eller føle at du slapper av, og får en hvilepuls. Mm. Og det å få til det kreves jo en kunnskap, eller noen kan fortelle deg det, eller bevisstgjøre deg det, en erfaring. For jeg kjenner, i hvert fall, jeg blir veldig, de gangene jeg var på et sted, og jeg glemte teksten, og det er det første jeg gjør når jeg er usikker, eller utrypa, så glemmer jeg teksten, selv om jeg kan aldri så godt. Ja. Det kan være en liten setning, jeg var med på en liten sånn i utlandet, en engelsk serie. Jeg skulle bare si, jeg husker ikke replikken, jeg skulle bare si et eller annet. So I'll take the ship or something. Så er det alltid litt stress på et sett, det er alltid dårlig tid, det er sånne omstendigheter, og så der var det mange flere folk enn her i Norge, og du kommer inn fra siden, og du ser deg så vidt, de anerkjenner deg så vidt. Hey, John, nice to meet you, John, sit there, now, can you want some coffee? Okay, ready, action.
Sorry. Jeg bare kjente jeg kokt. Jeg ble så rød, og jeg ble livredd og livredd. Jeg klarte ikke puste til slutt. Jeg hadde nesten så dra derfra. Ja. Det var det ene skuespilleren som så det. Han så at jeg var nervøs. Han bare sånn, jeg glemmer alltid teksten. Slapp av, slapp av. Ja. Det var en fillescene, og da kjente jeg at uansett hvor lenge jeg har holdt på, så kom jeg, dette er jo walk in the park, liksom. Jeg klarte til slutt. Ja. Jeg ble så fascinert av at jeg ble så nervøs. Og den teksten var jo ikke rare biten, men jeg hadde en frykt for å glemme den teksten, og den glemte jeg. Og, men når jeg ble kjent med rom, og kjent med folk, og kjent med ansikt, og de rundt, og jeg skjønte at de var vennlige, så lekte vi jo. Mm. Da var det gøy. Ja, men det er interessant det med at det du har fokus på, er på en måte det du får igjen nå. Ja. Altså det er det du gjør da. Ja. Det er superfascinerende, og jeg glemmer ikke når jeg skulle holde foredrag, så det er veldig sånn lett for å tenke worst case. Mm. Og da skjer det jo mest sannsynlig. Du får det du har fokus på. Ja, det... Men der visualisering er så utrolig kraftfullt. For hvis du ser for deg hva du ønsker at skal skje, så øker du sannsynligheten veldig. Jeg husker i militæret også, så var det sånn at hvis vi skulle på et oppdrag, så gikk vi jo gjennom worst case. Absolutt. Men vi gikk vel så mye igjen for hvordan vi ønsket at det skulle gjennomføres. At liksom 90% av tiden i forberedelsesfasen blir fokus på hvordan er det faktisk skal se ut. Og det er sånn som hvis det er noen som skal på en måte inn i en viktig forhandling, viktig møte eller viktig presentasjon eller salgspitch eller hva det nå enn er. Hvis du ser for deg slik du ønsker at det skal fortone seg, at du ser deg selv omtrent på film da, så øker du sannsynligheten at du får det til rett og slett. Og det er det. Det der er kanskje forsvaret om idretten flinkest, på en måte. Ja, uten tvil. Og det er kanskje fordi at de føler at de må. Ja, ja. Det er liksom, konsekvensene er store, føler de, at hvis de ikke gjør det type arbeid, da, så kan det få store konsekvenser. Jeg vet at sånn som når de jobber med kirurgi, for eksempel, eller redningsmenn, ser alltid for seg hvordan de ønsker at det skal gå. Ja. Jeg snakket med en lege som jobber på sånn ambulansehelikopter oppe i Nord-Norge, og han ser alltid for seg ulike scenarier når han kommer til skadestedet. Hvilke scenarier kan jeg nå havne opp i, og hvordan ønsker jeg å agere? Og det er nok noe vi kan lære litt av. Det er jo helt klart, man kan bli mye flinkere på akkurat de tingene. Men jeg kjenner også ubevisst, så går jeg gjennom hvis jeg skal et eller annet den dagen, eller man skal på et sett å gjøre noe, så ser jeg jo til viss grad hva jeg ønsker uten å vite helt nøyaktig, for det vil jeg ikke gjøre. Så nei, når man kommer dit, så må man liksom være åpen for å kunne improvisere og leke. Ja. Eller være forberedt på å være uforberedt. Mm. Men jeg går ofte gjennom at det blir suksess, alle er stille, wow, fantastisk, og at det blir en krangel på settet, at vi er uenige. Ja. Jeg har gått gjennom begge to. Ja. Ikke sant? Så jeg vinner den kampen hvis det kommer en krangel, da vinner jeg. Da har du jeg har hørt alle motargumentene, ja. Og da er dunk. Sitt, hold kjeft, jeg gjør det på min måte. Mm. Ja, det er den andre. Men, ja. Men det er jo veldig fascinerende, fordi det å, som du sier, å visualisere og se det for seg, det som kan gå bra. Jeg tror mange er flinke til å se for seg det som kan gå dårlig. Ja, og der mener jeg at vi kan på en måte, vi kan bestemme oss for at hvis vi sier før en presentasjon, da, før et filmsett eller før en tale, vi sier konsekvent, for vi velger våre tanker, hvis du sier konsekvent, dette her kommer til å gå bra. Jeg kommer til å naile det, liksom. Hvis du bare sier det, så er det jo ganske fascinerende hvordan det påvirker tro nå, da. Men jeg er litt overtroisk også. Hvis jeg sier det, så betyr det også ulykke. Ah. Jeg blir litt overtroisk. For hvis jeg sier det, så kan det bare gå en vei. Altså, du, så jeg må ta med meg litt. Det må være tynn is noen steder. Ja. Jeg må være åpen for å gå gjennom isen. Men jeg er jævlig god på å slåss når jeg først går gjennom, men det er ikke alltid jeg forbereder på at jeg ikke gikk gjennom. Men hvorfor vil du ha den da, tror du? Hvorfor sier du ikke bare at det kommer til å gå, at det kommer til å naile det? Det blir for enkelt. Åja. Du vil ikke at det skal være for enkelt? Nei, kanskje ikke. Det må være en viss motstand. Ja, men er det da, vet du da at du presterer bedre som skuespiller hvis du kjenner litt på den usikkerheten da, kanskje? Ja, kanskje det. Jeg blir sterkere når jeg føler at jeg har tatt meg noen beskyttelse. Men har du turt å prøve å bare tenke at det går bra? Har du sett hva som skjer da? Jo, jeg har vel det sikkert innimellom, men
For jeg skulle ønske at jeg var flinkere til å gjøre det selv. Altså, ja. For jeg husker en gang jeg skulle holde et foredrag, og så sa jeg til en kollega at dette her er redd det går åt skogen. Og da sier han, i stedet for å bare si, nei, det kommer til å gå bra, så sa jo han, du kommer til å holde ditt beste foredrag ever. Og det synes jeg var så fin tanke da, at i stedet for å liksom lirke seg opp til at det kommer til å gå greit, så dro han den helt ut at det kommer til å bli ditt beste noen gang. Og så ble jeg litt sånn forelsket i den tanken der og da, at kanskje det er det jeg skal tørre å tenke. Ja. Det er liksom fascinerende da. Og det er veldig gøy å tenke det, men du skjønner hva jeg mener, det er noe sånn for enkelt med det også. Det må jo være, du kan ikke bare gå over gata der og bli tatt imot av den gjengen der med balter og kniver og skal klemme der liksom. Jeg vil jo slåss på veien, jeg vil jo banke opp de på veien og vise at jeg har noe stamina, at jeg kan banke de opp og så gi dem en klem. Ja. Skjønner du? Men jeg lurer faktisk på om det er noen sånn, hvis det er noen som er liksom, kaller det enkle da, du er jo en reflektert fyr, men hvis du liksom, hvis det hadde vært til at det vært enklere huet innimellom, og bare si at nei, jeg skal jo bare gjøre, jeg er dritgod, jeg kommer til å negle det, så tror jeg faktisk at det kunne vært moro for deg å prøve det. Ja. Men det, det tror jeg nok, fordi det er noe med det blir, ja, men har det sånn noen mennesker som sier sånn, ja, men jeg bekymrer meg ikke for det, men jeg har ikke noe problem med det, jeg bare gjør det. Ja. Men er du dum? Ja. For det ser jeg i idrett nå. Ja, men de er jo ikke dumme. De er jo kjempeflinke. Det er mange altså, rundt omkring i yrket som er sånn, og sitter på toppstillingen og er fantastisk flinke. Belest som bare rakkeren. Men det er et eller annet sånn, noe dødt. Det er noe enkelt. Ja. Men samtidig som er de er jo fantastisk dyktige. Men det funker på en måte. Det funker. Og du ser det jo på de helt ekstreme som, altså hvis du ser på ledere som alle kjenner som er helt ekstreme på det, de tar ikke feil, liksom. Så er det noe, det er jo noe, det er noe sånn fristende med det også. Skulle ønske jeg hadde den der. At jeg ikke på en måte grubla. Nei, selvfølgelig går det bra. Og hvis det ikke går bra, så er det ikke mitt skyld. Ja, men det går, det som du sier, det går jo an å til en viss grad øve. Det er kanskje litt for sent å begynne å øve når du er 50, men... Nei, jeg tror det kan øves på. Problemet er at det er vanskelig å endre seg på disse tingene her, sånn, for du har jo kommet langt som skuespiller med den du har vært nå i 18 år som skuespiller. Ikke sant? Hvor lenge har du holdt på nå? I 30 år? Ja, noe sånt. Ja. Mm. Ikke sant? Og da har jo du kommet langt med den innstillingen der, med den metoden der, og det å endre på det, det er vanskelig, men det er veldig fascinerende. Men jeg er åpen for å endre det. Ja, definitivt. Mm. Altså, helt klart... Du kunne jo teste en gang, to ganger. Ja, jeg kan gjerne, må teste det noen ganger. Ja, og så kan man kanskje få en erfaring på at, oi, det funker det også. For det er noe med det å teste noe og få erfaring. Ja. Og hvis du feiler første gang, så men jeg prøver det en gang til. Ja, men jeg prøver det en gang til. Ja, da er det modig. Må gi deg en sjans. Ja. Ja, hvis jeg skal gjøre det, så må jeg gjøre det ordentlig. Mm. Ja, det okay. Er det. Ja. Da skal jeg tenke deg, jeg klarer det. Det blir kjempebra. Hva er det som passer? Ja, men det er noe sånn befriende med å tørre å gjøre det. Ja. Men det er sånn helt naturlig i oss at vi får liksom disse to stemmene i hodet. Han ene som vil bryte oss litt ned og gjøre det vanskelig, og så kan det være en stemme som liksom, nei, dette her nailer du liksom. Og da hører mest på han, det kan de faktisk velge da. Mm. Og der merker jeg idrettsutøvere som er veldig smarte og altså reflekterte og kaller det gjerne analytiske natur da. De har gjerne mer problemer med det der. Mm. Og det kan være litt ødeleggende når man presterer da. Men det er interessant det du sier, for jeg føler meg ganske analytisk og kan igjen problematisere noen ganger. Mm. Og spesielt hvis jeg har god tid. Ja. For eksempel på teatret så har man god tid for 2 måneders prøveperiode. Når du er på et filmsett eller noe, så har du ikke noe god tid. Da kaster du deg mer ut. Da må du gjøre det nå. Ja. Da er jeg mye, mye mer løsningsorientert. Mm. Prosessen på et teater er jo, da blir jeg mer problemorientert. Mm. Nei, det er vanskelig. Nei, jeg kan ikke gjøre det sånn. Nei, det er vanskelig. Nei, uffe, jeg kan ikke stå sånn. Nei. Hater det. Ja. Men jeg må. Det er igjen, i tvinger seg alltid selv hver eneste gang. Det er nå som gjelder, det er nå du må nå. Ja. For det er mange skuespillere som har prøvevegring. Ja. Ikke sant? Fordi de synes det er ekkelt å gå inn i en så behagelig slitsomt maset og orker ikke. Så man trenger den der push, man trenger den der på strupen, men noen ganger så må du, det er det som er trening da. Mm. De som er verdens beste i en eller annen idrett, de må jo liksom trene at det er viktig hver dag. Du kan ikke holde igjen på den treningsøkten, du må kjøre maks på den treningsøkten, eller bestemme deg at den skal være sånn, så må du kjøre det sånn. Mm. Du har ikke trenevegring.
de beste har vel sikkert at de elsker, selv om de hater det, så elsker de å gjøre det selv om de hater det. De må jo, altså de beste må jo klare å gjennomføre dette regimet hele tiden, mer eller mindre. Ja, slaget står jo i hverdagen, så det er de som klarer det nettopp. Med høy kvalitet. Og det er det jeg mener, ja. Ikke sant? Men det er jo men det der med å vente på det, og ikke være i flowen, ikke på en måte være i de rutinene. Altså ventetid, eller det å utsette, er jo ofte det. Så det er sånn, ventetiden er jo det verste med de som opplever krig, ikke sant? Det er ikke selve slaget som er det mest krevende gjerne. Det er mange som synes det er ventetiden, når er det det smeller igjen, som er vanskelig. Så jeg kan godt tenke meg sånn prøvetid på et sånt teater er krevende, fordi at du er ikke i det. Du får tid til å gruble og vurdere. Det er derfor det er mange som gjør feil med både i business og i idrett, mener jeg da, at de utsetter det å konkurrere før OL for eksempel. De vil konkurrere minst mulig. Og det kan være farlig, for da er du ikke i den rutinen av at konkurrere er nesten vanlig. Da. Og så tar det liksom en opphold, for da skal de virkelig gjøre det i OL. Ja. Men, det er det samme som du sitter dagen før eksamen på videregående ungdomsskolen. Du leste 2 dager før eksamen. Jeg skjønner, du bare for å se på spissen, da, du bør egentlig gjøre litt hver dag. Ja. Gjør det ordentlig. Lære seg de 10 glosene hver dag, ja. I stedet for å lære seg 100 på 2 dager. Ja, det ikke vet sant? Jo alle. Og det vet, alle vet jo det, men ja, ja. Det er noe som ligger i oss, ja, absolutt, kanskje med oss gutter enn jenter, men, men det der å være strukturert, og som du sier, egentlig konkurrere hver dag, da. Litt konkurranse hver dag, om du så er med deg selv, eller med de du er sammen med, med det som du sier, ja, å gjøre det, det er jo klart... Og se på det som, for det kan du øve hver dag når du konkurrerer, for eksempel kontra det jeg driver med idrett, altså du, som gjør deg kanskje mindre nervøs også, er at du tester det du virkelig gruer deg litt for å egentlig gjøre, når du først står der. Ikke sant? Hver dag. Ja, du må kaste ut det kalde vannet litt hver dag da. Ja, du blir vant til å utfordre deg selv. Og det, du er vant til å bade i det kalde vannet litt. Ja. Og det er jo smart da, ikke sant? At hvis du kan jo til og med, du kan jo bli god på å håndtere nervøsitet ved at du på en måte utsetter deg for litt frykt hver dag, ikke sant? At du blir vant til at dette her ikke er så farlig. Så det er jo en del idrettsutøvere jeg har på en måte utfordret til å skape nervøsitet også i hverdagen. Ta veddemål, eller altså, gjør det litt spennende i hverdagen, og bli vant til å håndtere det. Og det kan også være en måte liksom, å dempe det på da. Hva er det beste med å være skuespiller, da? Det beste med å være skuespiller, tror jeg vel, er å få lov til å holde på å drive med skuespill. Og få roller, ja. Tenker jeg. For det er et veldig spesielt yrke, tenker jeg. Ja, det er jo, ja. Ja. Som går veldig på deg som person. Ja. Jeg er ikke noe glad i dette. Jeg er egentlig ikke så glad i å være skuespiller, samtidig som jeg elsker det. Jeg er liksom både og. Jeg hater det, og så elsker jeg det. Stort sett så elsker jeg det, men jeg hater det også intenst noen ganger. Åh? Ja, det er liksom... Nei, det er liksom... Nei, det er ikke alltid like... Altså, stort sett har jeg vært heldig for å få lov til å gjøre mange ting. Ja. Jeg liker å gjøre forskjellige ting. Heldig og flink, da. Ja, jo. Jo, jo. Men hva er det du hater med da? Det er jo et sterkt ord da, men... Ja, hater er jo... Ja, altså, hater er litt sånn... Hvis vi ikke får lov til å gjøre roller som på en måte... Eller oppgaver da. Fordi det... mange yrker har jo ikke... Mange jobber her sånn at, ja, men det er jo... Det er ikke så gøy. Nei, men det er jo jobben din. Ja. Ikke sant? Og her er det også sånn at skuespillere må gjøre noen roller som ikke er så gøy. Men må man det? Ja, du må det jo kanskje innmellom økonomisk. Hvis du er på teater, så må du ta noen roller du kanskje ikke har lyst til. Ja. Så må man jo det. Men må man det? Og det er det jeg kjenner med det faget her, eller yrket her, er jo at jo mer du får lov til å gjøre de rollene du ønsker, og det er forskjellig hva man ønsker, det er lykke. Ja. Og da glemmer man litt, da glemmer jeg tid og sted og penger og prestisje og alt. Når jeg får jobbe med noe jeg liker, så er det alfa omega. Det er fantastisk. Men å jobbe med ting jeg føler, hvis jeg har vært på teater noen ganger, og får noe, er med på et prosjekt eller et stykke, eller får en rolle som jeg ikke liker, så blir jeg deprimert. Gjør du det? Da blir jeg deprimert. Da blir jeg mørk. Ha. Da blir jeg veldig, veldig mørk. Mørk.
Hvor mørk da? Ja, da blir jeg, da husker jeg med periode, vi holdt på, en periode et sted, og vi var kunstens ledere på Torshov-teatret, som teater under Nasjonalteatret. Du får lov til å komme til skuespill, lov til å være det, å være leder, kunstens leder, være teatersjefer. Og det var en tung periode, for da det var masse som ikke gikk, ligningen gikk ikke helt opp, og det, da husker jeg satt inn i den peisen, og drakk rødvin, og var ordentlig deprimert. Når var dette her? Det var 14 år siden, 15 år siden. Og da, det husker jeg, og hvis jeg ikke gjør ting jeg, og det føler jeg med, da, med skuespill, er hvis ikke jeg får lov til å gjøre det jeg føler er riktig med rollen, roller, så det går ikke. Det er som en kjæreste. Jeg kan ikke være kjæreste med noen jeg ikke liker. Det går ikke. Og sånn, ja. Det kan være så fin du vil. Kanskje så hyggelig og søt du vil. Det er ikke kjemi. Funker ikke. Da blir jeg ulykkelig. Men hvis jeg har, hvis jeg på en måte gjør roller jeg liker og trives med et prosjekt, så er det da trenger jeg ingenting. Da holder du bare med den rollen. Så da er det ikke som en murer eller snekker som bare gjør jobben sin? Nei, jeg kan ikke. Du klarer ikke det? Nei, jeg klarer ikke det. Da blir jeg, det er ikke noe ålreit. Da blir jeg sint og frustrert og lei meg og forbanna og vanskelig, og da kan jeg, altså kommer jeg til sånn, så er jeg fryktløs, da kan jeg skrike til hvem som helst. Da er jeg, det er interessant det der, men for det, hva er det? Jeg forstår ikke helt hvor, ja, det er følelsen. Følelsen av å være med på noe som jeg har en kontroll over og kan beherske. Hvis jeg føler at jeg ikke kan beherske det jeg skal beherske, så mister jeg, da faller bunnen bort. Så det er veldig viktig for meg alltid å gjøre ting jeg kan være så godt forberedt som mulig, og komme på offensiven og være på tilbudssiden for å ikke havne i en situasjon der jeg ikke vet hva jeg driver med. Det er det verste jeg kan komme opp i. Det er som om jeg skulle stå på toppen av en bakke, det, og ikke vite noen ting. Jeg vet at jeg bare skal ned dit, og jeg skjønner at å komme seg ned dit, det er ikke lett. Og det har jeg hatt mareritt flere ganger, og det tror jeg mange skuespillere har også. Du blir kastet på scenen og ikke er forberedt. Og ikke husker ikke teksten, kan ikke rollen din, så våkner du på natta. Det er flere ganger. Og det er så veldig personlig, sånn skuespilleryrke. Altså, jeg ikke snakker for andre skuespillere, men for meg er dette veldig personlig. Tar hele deg? Tar hele meg. Og de hjemme merker det? Ja. Så hvis jeg er på, du har vært på, teater er så noe helt annet enn å være på, drive med TV eller film. Hvis du er på teater, skal ned på scenen, stå foran publikum i 2 timer, og skal gjøre noe du ikke kan stå inne for. Da hadde jeg heller sittet naken på trikken med en trakt i rumpa der noen helte cola opp inn, liksom. Mye mer. Det er forferdelig. Det er krise. Ja, det er ille. Det er krise å stå foran noen du ikke kan stå inne for det. Så vi snakker følelser, ja. Ja, det, nå fikk jeg puls. Ja. For hvor personlig det yrket er, på en måte, da. Så viktig er det for meg. For deg. Men det er kanskje litt gjengs, eller? Ja, det er jo litt forskjellig. Noen er jo veldig sånn, ja. De har jeg veldig stor respekt for. Jeg beundrer de som har en sånn holdning til det. Du skulle ønske du hadde den litt. Ja, litt den. Jeg vet, slapp av, gi faen da. Jeg gir jo mer og mer faen etter hvert. Men jeg kjenner at jeg har alltid den der frykten for å komme i en situasjon der at, hva da? Jeg vet ikke. Jeg skjønner ikke. Men er det da mange ganger at du har lurt på om du skulle slutte, typ, eller? Ja, da før har jeg alltid jo lurt på det. Lurer på innimellom, og skal jeg holde på med dette her, liksom? Men hva er det som gjør at du fortsetter, da? Jeg synes det er gøy, da. Synes det, jeg liker det jo. Like miljø, like menneskene, ikke sant? Det er et åpent... Hva er det morsomste du gjør? Alt fra gamle damer til... Ja, spiller mentalt tilbakestående. Jeg synes alt er gøy. Ja. Å gå inn i alle sånne type situasjoner, mennesker, alt er jo gøy. Men skuespillmiljøet er et fint miljø. Det er et åpent miljø.
Det er ikke noe, det er fordoms, det er jo alle, det er plass til alle. Høy, tynn, mørk, gul, grønn, altså alle, det er plass til alle. Det er et kreativt miljø, det er, jeg elsker jo å være sammen med, å jobbe sammen med alle disse folkene. Det er jo kjempegøy. Det er veldig. Det som fascinerer meg mest med, altså mitt inntrykk er at det virker som om dere tør å, altså det å stå på en scene og vise seg sårbar, leis. Altså, jeg må si at jeg respekterer yrket enormt, for at jeg kan for eksempel ikke være morsom på en scene. Jeg kan være energisk, det kan jeg klare. Jeg kan være veldig sånn at jeg tror på budskapet mitt, men jeg tør ikke å eksponere noe mer, hverken latter eller sårbarhet. Kanskje jeg tør det mer etter hvert, men det er liksom, dere er modige da. Altså det å liksom by på seg selv på den måten der, sånn, det er beundringsverdig. Ja, jeg tror... er du lite selvhøytidelig, tenker du? Nei. Nei, jeg tror jeg er nesten mer selvhøytidelig enn lite selvhøytidelig. Fordi altså, på en måte, vi jobber jo inn noe, vi øver inn noe. Mm. Du tar på deg en eller annen, det er det jeg mener at man, som skuespiller, du kler deg ut. Ja. Du kler deg ut og later som du er noe annet enn det der, i håp om at de andre tror at du er den du har kledd deg ut som. Ja. Å kle seg ut høres veldig, ja, men det er jo ikke ekte, men det er jo det vi gjør. Vi kler oss ut, du tar på deg noen tenner, du tar på deg nese, du tar på deg en hatt, du tar på deg andre klær. Du går annerledes. Du legger om stemmen din. Du er i en situasjon, du handler på en måte som du aldri vil gjort som privatperson. Så det er å gå inn i den rollen, gå inn i, den, i det miljøet, og det er jo en oppgave i seg selv. Så det er jo det at, og da blir det gøy når du får øvd noe og vise det frem. Og du tror på det vi gjør. Ja. Og vi ønsker at vi skal påvirke deg, at du skal komme inn av stemning, du skal tenke det, eller se det, eller synes det. Og det er jo gøy. Så det å stå og være sånn foran publikum, det er jo... Da er det ikke deg plutselig. Da er det ikke meg plutselig. Nei. Det er en rolle. Men i prøveperioden, du ikke helt vet hva det er for noe, jeg skjønner. Så er det veldig deg, rolle, deg, rolle, deg, rolle. Da er det inn og ut. Da er det jeg som prøver rolle, det er ikke rolle. Når du kommer inn i rollen, ja, så er det noe helt annet. Mm. Hva er det, altså, hvilke... Liksom, jeg tenker på ambisjonene dine. Hva er det... Har du noen drømmer? Sånn, har du noen drømmer og mål på hva du kan være med på om 5 eller 10 år? Jeg hadde litt før, og så har jeg liksom lagt det vekk litt. For jeg føler vel at altså, her hjemme så jeg gjør jo mye forskjellig. Mm. Og når jeg får lov til å gjøre mye forskjellig, så er jeg fornøyd. Ja. Og så grunnen til at jeg eventuelt ville ut på et mer internasjonalt marked, er at jeg ser for meg at hvertfall når man ser på tv-serier og den type ting, at mangfoldet er så mye større. Historiene på tv-seriene, filmene, er noe helt annet enn det vi har her hjemme. Det er et mye større bord, det er plass til mange flere rundt det bordet. Jeg er nysgjerrig på de historiene de presenterer. Og jeg er nysgjerrig på... Jeg liker å spille mange forskjellige type karakterer, da, mm, og gjøre sånne ting. Mm. Og det føler jeg har fått gjort, og da er jeg fornøyd. Men om det er over i morgen, det vet jeg jo ikke. Nei. Har du prøvd deg på noen større ting der ute? Jeg har jo noen amerikansk manager og engelsk agent, så jeg får jo også prøvefilminger på så store prosjekter. Mm. Men jeg har ikke fått noe. Men målet mitt med det var å få lov til å få på meg et startnummer og starte på startstreken, og det har jeg fått til. Ja. Men jeg har liksom ikke turt å gå videre etter det. Nei. Det kreves jo noe. Jeg har fått mange fantastiske prøvefilminger på... Hva er det kuleste å prøvefilme av for? Westworld var det. Ja. Da skulle jeg være en av de robotene som endrer karakter. Han var 3 eller 4 forskjellige typer, den roboten. Mm. Fordi han var robot, så var han. Og da skulle du være forskjellige karakterer. Det synes jeg var gøy. Mm. Den fikk jeg... Jeg kom tilbake et par ganger på prøvefilmingen. De ville ha nytt og nytt og nytt, og så var det en annen som fikk den. Men det var gøy. Ja. For det hadde jeg aldri gjort i Norge. Det var aldri, sånn gjør du ikke i Norge. Nei. Får ikke sånne roller i Norge.
Men det, det er noe med det der at en del av meg sier nå at du har slått deg litt med ro med å være der du er nå. Du er jo superanerkjent i Norge. Mm. Og så tenker jeg at det er jo veldig sånn fint å kunne på en måte slå seg til ro. Det er jo ikke noe, det er ikke noe gitt at man blir lykkeligere av å få større roller i utlandet på en måte. Nei. Og så er det en annen del av meg som sier at jeg skulle ønske at du fikk det noe kult der ute, fordi jeg er veldig sansen for deg som skuespiller. Jeg synes det er veldig gøy å se på hvor forskjellige roller, som du sier, da, hvor forskjellige roller du har. Jeg er veldig glad i den der vikingene. Hva heter du der? Jarl Varg. Og liksom, jeg tenker at jeg tenker jo at du får bare ta det som et kompliment, men det er at du har potensialet til å gjøre det stort der ute. Men det er sånn, men jeg synes samtidig så får jeg veldig respekt for at liksom, nei, jeg har lyst til å være på dette nivået, jeg har lyst til å være, for da må du sikkert reise mer, og du er mer borte hjemme fra alt det greiene der. Men det er jo veldig mange som når et høyt nivå, da. Du er på et høyt nasjonalt nivå, og så har du liksom, da er det veldig mange som tenker naturlig at nå skal jeg ta det internasjonalt. Men samtidig så synes jeg det er så kult med de som, nei, jeg skal være på dette nivået her, for det er det jeg, her er jeg glad, og her gjør familien min glad, og dette på en måte stemmer. For jeg glemmer ikke en skuespiller som sa en gang, han Jim Carrey, han sa en gang i et intervju, jeg skulle ønske alle var rich and famous for en liten periode, for å bare forstå at du blir ikke noe lykkeligere av det. Nei. Så det er noe med at det er greit å hige, og jeg er jo en som absolutt prøver å få folk til å være ambisiøse på egne vegne, men du må tørre å tenke, hva er det jeg egentlig har lyst til å få til her? Er det sånn at du ikke nødvendigvis må gjøre det bra på en internasjonal scene for å bli happy, tenker du? Eller tenker du at det hadde vært veldig kult å egentlig få det til? Jeg tenker at det hadde vært veldig kult å få det til på mine premisser. Ja. Ja, og for det første måtte jeg følte at jeg skulle være trygg. Ja. Jeg måtte komme til et sted der jeg følte at jeg var trygg. Vi gjorde denne filmen 22. juli. Mm. Netflix-filmen. Ja. Han Paul Greengrass, som har laget Jason Bourne og mange andre filmer. Hollywood Man. Veldig hyggelig fyr. Men så prøvefilmet jeg den, da hadde jeg ikke møtt han, og så får hun telefonen, han vil ha deg til den rollen. Ja, for der spiller du Geir Lippestad. Ja, ikke sant. Mm. Og så tenkte jeg sånn, gruer jeg meg litt å møte han, for tenk hvis han er en sånn fyr som er en dust, en kjiping, som ikke ser deg, men liksom skal ha det til å gjøre akkurat det han vil. Mm. Da kjenner jeg, da hadde jeg blitt skuffet og provosert, og ikke kom i konflikt med han, for jeg hadde spist den opp. Men heldigvis så var det møte med han helt fantastisk. Han var så hyggelig fyr, og vennlig fyr, og interessert, og satt ikke med noe fasitsvar, og var veldig nysgjerrig, og stilte mange spørsmål, og la opp til at jeg skulle stille spørsmål, og la opp til at jeg skulle få lov til å stille mange spørsmål, og spørre, ja. Og veldig opptatt hva jeg syns. Ja. Han løp på, hva syns du? Ja. Hva syns du? I stedet for at jeg gikk noe med en fordom at han skulle fortelle meg hva jeg skulle gjøre. Ja, du hadde litt respekt for han selvfølgelig. Og, ja. Og jeg fikk umiddelbart respekt, og fikk umiddelbart si hva jeg tenkte. Og så hadde jeg fantastisk fin, jeg hadde en fantastisk fin, hadde en fin periode med den filmen med han. Mm. Og jeg fikk den følelsen, da fikk jeg hvilepuls, koste meg, få lov til å fortelle, eller komme ønsker til han, forslag. Og det er viktig for meg, at jeg får komme med min smak, med hva jeg syns. Og det gjorde han komme, og så miksa vi to, hva han mente, men litt mer sånn, kanskje det, ja, men det, og sånn, ja, faen, ja, men det, nei, men han hever aldri stemmen sånn. Ja, men jeg trodde, nei, det, nei, prøv det sånn. Så prøvde oss frem. Og det ble et fint samarbeid. Og da glemte jeg at det var på engelsk, du glemte på en måte at det var en... Og hvis du kunne ha jobbet sånn i utlandet, hvis du kunne jobbet sånn, ja. Altså jobbet sånn, ja. Det er lykke. Ja. Og det kan være hva som helst. Mm. Og det gjør jeg her hjemme med alle de jobber sammen med. Ja. Men hvis det er så frykt for meg, å være kommet på et sett
der folk egentlig ikke ser deg og tar deg inn, og du bare en liten fyr ikke vil ha noe med å gjøre, for du skal bare gjøre en rolle, da hadde jeg blitt nervøs. Da hadde jeg blitt veldig usikker. Du må bli sett på en måte. Jeg må få en følelse av at det snille folk. Mm. At de snille. Mm. Hvis ikke jeg snille, så... Det går ikke. Nei. Folk må være snille.